funnet ut. Jeg for dum til å være religiøs. Det sant. Vet du hva jeg gjør? Jeg bare la være å tenke på. Hva mener jeg med livet? Vet ikke. Hva skjer at vi da? Har ikke penning. Jo, men det må jo være. La, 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 la. Jeg har lyst på en bolle. Jeg vet ikke om dere vet dette her med deg. Har jo prøvd, sant? Har jo en relativt røff bakgrunn, sant? Fra dansing. Frelst til dansing går i en alder av 14 år. Det synes jeg er dårlig gjort. Kommer dragende med livets mysterier til gutter i puberteten. Gutter i puberteten har jo ereksjon 23,5 timer i døgnet. Hjernen har ikke nok oksygen til å prosessere sånne spørsmål. Gutter i puberteten, de står jo bare sånn, helsikken, hun var fin, hun var dritfin, hun var jævla fin. Frøken er faktisk ganske fin. Moren til Rune er jo dritfin, herregud. Det der er bestemoren. Så kommer det en fyr bort, har du hørt om Jesus? Hva er Jesus? Hvordan er Jesus? Hvordan er Jesus? Vet du, Jesus han har langt hår, så går han i kjole. Heng og hjem. Så da tror du på Jesus da, sant? Så begynner du i koret, sant? Der blir du stående i månedsvis, sant? For det er den eneste sjansen du har til eventuelt å få kline med Kristine, sant? Det skjer jo aldri, sant? Så i mellomtiden må du kose deg med Sigvard Dagsland. Kan vi bære opp en flamme? Ingen vind kan blåse ut. Kan vi elske uden nagen hud? Og det kan man. I tansing så er det tørrjoking over en lav sko. Og der er jo de unge i dag igjen mye helger, sant? De unge i dag får jo seksualopplysning, sant? Og til og med egne TV-programmer som skal lære dem om ting, sant? Sånn som det TV-programmet Trekant som gikk, sant? Ja, det ble jeg sur på. Det ble jeg skikkelig sur på, det programmet. Tenkte, hvorfor skal de unge i dag lære så mye, da? Hvorfor skal de kunne alt? Hvorfor kan ikke de knote sånn som vi gjorde, da? Er dette godt? Nei, det er øret. Så får de sånne råd, sånn at husk å snakke sammen mens dere har det godt. Jeg snakket jo det mitt første samlet. Jeg sa sånn, oi, beklager, det var ikke meningen. Jeg var en talker. Men du vet, TV-programmet Trekant, det er NRK sitt mest sette nettprogram noensinne. Det er klart det har en appell, sånn titel Trekant. 99,9% av norske mafolk har jo på et eller annet tidspunkt i livet fantasert om Trekant, sånt. Jeg er jo gift, sant? Så det toget har jo gått sammen. Så satt jeg hjemme og tenkte, hvordan skal jeg fikse denne biffen? Så fikk jeg en kjempe i det. Ved siden av sengen hjemme satt jeg opp i et sånt svært speil. Sånn. Så når min kone hoppet oppi, så kan jeg faen med to damer oppi. Men sånn jeg hoppet oppi, så kan jeg faen med en annen skalla fyr oppi. Han så faen ikke ut. Så da var jeg nede på sofaen da. Sette på litt Sigvart. Men jeg tenker tilbake på denne tensing-tiden. Det virker helt absurd, altså. Jeg stod der altså 14 år gammel, full i kviser, i et menighetshus på Askøy, og sang afrikanske sanger. Med bevegelser. Noen måtte jo gripe inn. Den kristne perioden gikk jo over, altså. Jeg har funnet ut, jeg er for feig, sånn. Det er noen som er veldig modige, sånn. Jeg tror på Jesus. Ja, det gjør jeg faktisk. Ja, det gjør han. Noen er enda modigere enn det, sånn. Jeg så en UFO i går. Hva sier du det? Ja, landet i hagen. Tok meg med en liten tur. Ok. Jeg lover, hvis jeg ble kidnappet av en UFO, jeg hadde faen ikke sagt det til en kjeft. Hva faen blir det deg? Jeg har ikke vært. Du har fått sånne tenn ut av ræven. Jeg har faen ikke fått tenn ut av ræven.